Ja, tjern løg. Ja. Tjern løg på en Hawaii tur. Ja. Ja, nå der vet du. I sånn innstilte på ting skal jeg også gjøre. Nå er det så lett å ikke pakke kofferten og dra sin vei nå, men det var liksom ikke i dag i før i tiden, og det var ikke noe å snakke om når vi trodde sånn. Og så er det noe slik at det er noe som heter at det, de tror det er bedre ved grønnere på den andre siden, men det er jo ikke alltid der da. Ja, vi hadde kjent inn i hverandre. Jeg har kjent inn alle alltid med, for vi var en nabo. Nabo, altså. Han var født litt hjemme med egen. 100 meter fra innan, altså. Jeg husker godt å være født. Ja, han er 8 år eldre enn da legen. Da var jeg på stødlig, på en vårstødlig. At vi tog ned og vi tog der. Og da kom jeg med etter oss her i etter. Foreldrene har fått en jenta. Da skal vi se på hvilket lykt all denne onsdagen fikk. Det ble 40. Tallet er 40. Da skal alle 48 kulene blandes godt sammen. Du får bare litt noe her med deg igjen. Første tallet i Nidelokken. Jeg tror bare du går til å gjøre fangene. Det er dårlig tak. Nei, han kan sitte og kjøpe oss av lappene sine. Og så samler ihop gamle lapper, og ser folk langt tilbake, så han har hatt den og den lappen opp. Ja, så hadde han vært noe. Åh, ligger fantasierad i sikta på den morgonen. Ja, ja. Det var 180 på denna. Och 45 på denna lappen. Så det blev inte mycket. Ja, 225 kronor. Og slutta med dette, så hun hadde drømme så mange år, men uansett, vet du, så lytte hun slutta lånlig nå. Alle, de tek alle, vet du, for å si hva hun var. Hva har du kjent til å sakne mest med Push.
Så du mener at dere blir mer og mer forelsket? Ja. Ja. Det blir vi. Det skal vi ikke råde. Det er jo mer og mer godt, jeg vet ikke. Jeg er nå i alle fall like at han føler noen andre i sammen. Jeg kan ikke tenke at jeg ikke rett at jeg skal, ikke skal gjøre det. Er det sånn at man på en måte vokser sammen? Ja, det vil jeg. Så man kan ikke være fra hverandre heller. Thank you.